dekning til ny på Wonderboy. De som skal holde seg klar er start nummer 9. Ingrid Helle Nevland Mång på Åstrupsgårdens Eternity. Og deretter start nummer 10, Lisa Engvarsen på Nikita. Resultatet til Regine Espeland var 4 feil og 74 i stilpoeng. Inn i banen kan vi få start nummer 9, Ingrid Helle Nevland Mång på Åstrupsgårdens Eternity. Og deretter skal vi ha en start nummer 10, Lise Engvartsen på Nikita. Og start nummer 11, Emilie Moe på Lady.